Hei sånn, 26. september, så skal jeg ha min siste kamp her i Norge. Som dere sikkert vet, så har jeg hatt min siste kamp i Europa. Nå stiller da Natasha opp som den neste i rekken av norske kvinnelige wrestlere, som jeg utrolig glad for. Dette blir en episk kamp, og jeg gleder meg kjempemasse til å si adjø til flest mulig av dere. Håper dere alle kommer. See you later!